Quedan sus copas de moda, por capital. No le entiendo. Yo no la amo. Oh, tough pillow. Oh, Alice? Hello. Hello. For lang på her. Lang på her. Kom ikke på her. Du kom frem? Ja da. Faen, ikke lett å kjøre i byen, altså. Nei, det er ikke det. Selv for meg er det vanskelig. Ja, det er det. Ja, ja. De bygger om hele tiden også. Ja, så skulle vi finne parkering i går, vet du. Ja. Og det var jo ikke lett. Nei. Så jeg tenkte jeg skulle parkere med hotellet, men... Men det gikk jo ikke, så måtte jeg jo gå et stykke til lenger. Men du, er du minushotellet enda? Jeg var minus 105, ja. Ja, det er så grovt. Se, det kan nå. Ja. Det er bra nå. Ja. Men jeg er lettere nå enn i fjor. Ok. Fjor på denne tiden så er jeg vel 115. Ah, ja, såpass. Nå er jeg 108. Ja. Slipper du å sulte så mye da, før Norges Eksmann? Ja. Ja, det er bedre det, og så kunne jeg etter seg litt opp. Ja. Er det dette rosa booty-bildet, han med big loss har programmert til deg? Det er da du får skikkelig merks, eller? Bildet gjør susen. Du er jo litt sånn static monster i 105. Ja. Du er jo en av de som kan veksle mellom åpen og 105. Ja. Men resultatene dine i minus 105, er du... Fornøyd med det foreløpig, eller? Nei, jeg var for så vidt fornøyd med tredjeplassen jeg fikk det, men følte ikke prestasjonen var det jeg hadde på trening. Mm. I fjor følte jeg klart å prestere det jeg forventet, ja. Men plasseringen var jo ikke bra, sånn sett. Så sats på at det kom seg i år da. I år er det mye bedre øvelser for meg i hvert fall. Ja, ja, men det gjøres veldig bra ut. Ja. Får du satse på det? Få ut potensialet ditt enda bedre, for du er vanvittig sterk, og jeg, hvis jeg skulle heve penger på deg, så hadde jeg satt deg på i hvert fall topp 2, kanskje som nummer 1 også. Ja. Men det er bare i gass. Ja, det blir spennende. Mm. Så det føler meg bra i hvert fall, da er det å gå inn. Hva skal du ha i mark i dag? Jeg skal ha mellom 3 og 5 reps på 290. Ja. Så da blir det jo 5. Ja. Og så skal jeg ha litt strakmark, litt roing, litt pull-ups. Ja. Ja. Med drakt da? Med drakt da. Ja. Ja, men spennende. Ja. Vi får watch and learn. Skjer her da? The secret. The secret. Alle gym med respekt for seg selv har babyolje. Ja. Nei, så nå... Putsjanovski-style er det. Yes. Du skal bare fremme ved de kodsene, du. Jeg må få med køtten. Ikke så lett å snakke karmisk. Nei. Nå, tror du det blir bra? Nei, det er så jævlig. Hvis du ikke har noe som sklir, altså. Mm. Kom rett på huden. Det er noe jævlig jeg merker sist. Du er så grov at da blir det mye grovt. Ja. Da blir det jævlig grovt. Come on! Må ikke du gå opp i taket? Det gikk så fort her. Hæ? 5 reps.
Kom igjen, Glenn. Kilo. Oppkjøring til NSM. Kom igjen! Kom igjen! Legg alt! Få det opp! Nå er det i gang! Ja, det er bra! Det var to! Kom igjen! Ja! Hiss i nå! Kom igjen! En til! Lett! Yeah! Satan! Det var mye power. Mye trykk. Det var trykk. Du er klar. Kunne nok tatt fem til. Det kunne du. Det kjentes bra ut. Så det er mye stivere stången. Trener med ord. Lett. Yeah. Yes. Hente. Kom an. Yes. Hente. Lett. Kjør. Ja. Hente. Yes. Skjedde du nå, da? Tog du inn nå? Nei. Jo, jeg gjorde det. Jeg har ikke beina med meg, Jørg. Så er det mye. Kjente du med min press? Ja. Stramt! Stopp! Kom! Spring! Jep, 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 jep! Helt inn, helt inn! Kom her, kom her, kom her! Gå, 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 gå! Han skal jo bare inn. Ja, bra. 120 hver arm. Når du reiser helt ned til dette gymmet, for å vise hvem som er sjef. Kom igjen. Ok. Er ute av og klar? Ja! 1, 2, gå! Det er bra! Det er bra! Det er bra! Nydelig! Nydelig. Jeg føltes ikke så kjertende. Ja, det var bra det. Ja, jeg tror det. Sleten litt. Ja. Mye olje og mye gris. Kos oss med babyolje. Kom, guys! Kom an! Kjappeste deg. Kjapp, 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 kjapp. Jep, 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 jep. Gå, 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 gå. Jep. Hva har vært tida? Yes. Da har jeg fått trent med denne legenden, Glenn Helge. Han, det jeg har sett i dag og tidligere på hans Instagram-konto, så ser det svært lovende ut med tanke på Norges sterkeste mann opp til 105 kilo. Det var for veldig gøy å besøke deg. Hva synes du om dette her? Jo, i like måte. Det er kjekt å få trent litt med deg også. Det, ja. Det er liksom det som er kjekt å reise rundt og treffe like sine folk da. Ja, like svide folk, det er det du sa. Og så tenkte jeg å spørre til slutt. Hvem tror du vinner Norges sterkeste mann? I åpen? Ja. Hvorfor? Og hvem? Jeg har faktisk et kort på Jonas Baden. Ja. For han ser jævla lovende ut. Men det hadde vært kjekt å se Christian som vinner da, kun fordi at jeg mener han har potensial internasjonalt. Ja. Faktisk. Så du heier på Christiansen, men hvis du må legge penger på noe, så tror du Jonas Braten. Faktisk. Ja. Nei, men da har vi det. Da håper dere likte filmen, og så ses vi. Hallo. Hallo. Stort her. Det går bra. Du da? Jo, fint det. Her i Bergen da. Ferie. Ja, ser det. Ja. Ja, ferie med familie. Med familien, ja. Sånn liten luftings her på oss. Ja, vi skal være her frem til søndagen da, så var det litt sånn der... Det er vel kanskje et problem med oss som driver med strongman og styrke.
at jeg har pakket med meg noen treningsklær da. Ja. For jeg skulle være med familien hele tiden. Ja, ja. Men så blir fristelsen for stor da, vet du. Ja, ja. Det så langt unna. Da må jeg bare komme og ta i økt. Det blir rastløst, vet du. Ja, selv om jeg litt skade og greier. Ja, så. Kjør her. Nei, der skal jeg stå på hendene da, på kettlebell, når det er litt sånn moro-greier. Så, ja, ny strongman-øvelse. Ny strongman-øvelse skal være med på vedersygel i år. Skal L-sit handstand. Handstand på vedersygel. Ja, så nei da, så det var bare litt lek og moro-tull der, så gikk gærlig. Ja. Så jeg må slutte med lek. Ja. Du rekker jo akkurat å bli fin igjen til Norges taksmann. Ja, jeg håper det. Ja. Det er målet i hvert fall, så har vi en skade i her nå etter konken på bingoen. Ja, stemmer det. Det har vært brudd i herren der også, så... ja. Men den begynner å bli bra for så vidt. Ja. Jeg tenker kanskje å prøve litt mer strongman-øvelser til uka, med litt yoke og slik. Så får vi se, gipsen skal ha av på onsdag. Så da får vi se hvordan det kjennes ut, og om jeg får litt, kan dra litt markat. Ja. Du er jo blitt Norges svar på Mikael Skyblikov. Ja. Full i skader og halter deg gjennom. Ja. Ja da, men det er liksom, skaden min er jo kanskje slik der jeg ikke har rive noe eller noe slikt. Det er mer sånn at jeg har løftet på meg noe i form av klime eller sleft noe på meg da. Ja, du slåss. Så. Det er det du gjør. Du slåss med deg. Ja, slåss litt, ja. Jeg er kjent for det. Jeg tar et sett deg. Ja. Da går du. Kom igjen da. Easy. Ja. Så er det mulig å bare komme hit og se hvordan du har det her. Da. Jeg har sett video fra gym her. Da. Det er så vanskelig å høre hva du sier, for du har så stor biceps. Ja. Det skjer der, da. Du sneakbygger. Ja, det jeg driver med nå i 6 uker. Bare driver av pumpe. Ja. Det er gøy, det er å besøke forskjellige strongman-lokaler rundt om du ferier. Ja, jeg synes jo det litt moro. Det liksom sånn, jeg ikke så mye på farten, og det klart når det på farten. Det er noen muligheter som morgenen prøver å gripe, da. Ja. Så, som sagt, det var jo... Ikke tenkt å trene i hele tatt, tok ikke med meg noe som helst. Ja, shortsen her er litt treningsshorts, men jeg har tenkt på bad i. Ja. Men så tenkte jeg at nei, faen, jeg klarer ikke å la være. Så det er kanskje et problem vi har. Strongman problem. Strongman problem. Greier ikke å øve sunnet. Ja, det er. Ordentlig tak nå, kom igjen. Men opp i fanget, kom igjen. Bra. Ja. Herlig. Ja, lett. Easy. Ja. Ja. Det er gøy med vikingpress. Ja, jeg må prøve litt da, som hendene tåler litt på en måte. Ja. Kinner fortsatt er litt vondt inn i hendbaken her, men ja. Får lagt litt på, som på tommel. Så går det greit. Ja. Hvis det er så tungt, så blir det litt pumping. Bære med pumping enn ingenting. Mye bære med pumping enn ingenting. Ja. Men, ja, da takker han Jens Petrus fra Askøy Strongman-klubb her nå. Vært på en tur i Bergen og testet ut gymmen til en Strongman-knut blant annet, og Asle. Og så er det jo like at Samar og Feri, så ønsker jeg alle velkomne både til gymmet mitt, Styrkehus Helena, men også hit til Bergen at en Strongman-knut, så ta kontakt hvis du er på farten, hvor du enn er. Fin måte å ta ferie på. Yes, det er det. Absolutt. Mm. Godt å få avbrekk fra resten av gjengen som er med. Mm. Ja. Og så har jeg fått en del tips av Jens Petter, og de skal selvfølgelig holde for meg selv. Nei, det kan hende de røper det etter hvert. Men det har vært veldig gøy å trene med han. Så selv om han var skadet, så har vi fått delt mye av vår lidenskap i dag. Så, snakes! Yes.